Anderspakke.com. Anderspakke.com. Ja, folk for meg. BC, for parken min. Hei! Det var en høy lyd. Det ligger bare her. Hvilke shots av det her? Du skulle bare visst hvor mange fete shots det blir av det her. Jeg skal stoppe for deg, Bakke. Smid, ass. Jeg er jo ikke så syk, da! Senere enn deg. Er det tøft? Det er imponerende. Snart. Endelig litt mer sol på fjellet for å finne backcountry. Kan jeg få et intervju med Jan Petter Field? Rekknappdytter? Nei, jeg må ikke bruke det, dere. Ok, hva bruker vi da? Mannlig prostituert. Hvordan går det med denne body mass indexen da? Jeg jobber på den. Ja. Ja. Bra sagt. Ta igjen de kjøpte oppå her. Ja. Og banker de. Ja. Ja. Game on. Ja. Pokerface! Pokerface! Au! Spar meg. Pokerface! Spar meg for det da! På... Shovel up. På Venus. Det er snømonstre. De andre. Så løper de sånn. Så griller de. The Pokerface! Backcountry. Sykt! Ingen som skjønner hvor vi er på fonda nå. Vi skytter backcountry. Nei, vet. Vi er på Venus. Bare ikke møter sånne... Med mønstre! Det er ikke så jævlig mye å se på, da! Kast en snøball, da! Landa midt i landinga! Ja. Ja, det funker ikke. Nei, Stubru lagde en sånn siktepyramide. Nå finner jeg en liten stein. God stein. Found on the rocks. Nei, jeg fikk det ikke! Jeg trenger ikke så svære å komme på det. Nå var jeg på film. Klarer du løften da? Men dette var bra. Så her da. Kom kjøren. Det sa kjæringa også. Du kommer garantert med. Kamerant. Kommandant. Kameranter. Jeg har tvert nå. Du skal hva for noe? Brunere. Det som er greit med gul bukse er at hvis jeg søler, det gjør det ikke noe. Svær kicker, ass. Hva var den til å stole på? Ikke annet, han hadde bodd i Oslo for 20 år. Her, altså. Alle de som har bodd i Oslo er til å stole på. Ikke det er for sent. Nei, jeg skal finne skyene. Jeg driter i dere igjen nå. Sånn er bra skyer. Jeg liker med skyer. Det er at de er så høyt oppe at du ikke kan ta på det. Blir de litt, litt kostbare. Hæ? Du bare kan se dem, men ikke ta på dem? Ja. Ok, se action da. Action. Vi kåler nå! Sværing. Å, det er fint, ass! Ja. Ja, nå er det del 2 av BC'en her på Fonna. Mandagskvelden. Her har fotograf Stubbro og filmer Årskog vært og bygd. Alene. Kun dem to. En ganske bra, svær kicker. Rotten snø. Hent på lyset. Bra hopp til å bygge, Stubb! Takk! Optikk, gutta! Takk! Optimus! Prime. Hva er det de kaller det? Hva er det han sier igjen? I am Optimus Prime, and I send a message to all living Autobots out there. Backdroppen er ganske fett da. Det er en flatt lys, det er Grønlandet ut da. Driver og beregner retning med EP her nå. The Pokerface! Nei, rett mot der! Fett å være eneste karl på backdroppen og ha med seg fire filmer og fotograf, det er ganske fett. Her har du Bakke, som er ferdig med shooten. Og så har du Stubbrøt. Bakke i lufta. Rått, ass. Bra jobba, Stubbrø. Takk. Jeg er Optimus Prime. Ja, stemmer det. Nå er klokka 11:30. Akkurat ferdig å shoote backcountry-kicker på Fonna. Fonna, 0-10.